Nei, dette er Holmes, og nå skal vi ta en titt på rare ting som de voksne holder på med, som de kaller yrker. Yrken vi skal kikke på i dag er frisøren. Heisan. Skal det klippes, eller? Ja. Det første frisøren sier når du setter deg i stolen, er at håret ditt er tynt og flisete. Og så begynner han å dra og slite i håret ditt sånn at det blir tynt og flisete. Dette er veldig, veldig tynt og flisete, altså. Hvor ofte klipper du dette her? Nei, det går liksom opp og ned. Ja, det går opp og ned, ja. For dette her... Og så sier frisøren at det er din skyld at det er blitt tynt og flisete. Fordi det er for lenge siden du klippte deg sist. Mm. Og så prøver du å holde munnen igjen, ok? Du har såpass lite hode at du må ha kort hår, fordi du har ikke noe form på det i det hele tatt. Så, vi skal hoppe litt. Sånn. Sånn. Vet du hva jeg tror vi skal... Åh, faen meg, altså. Vet du hva jeg tror vi gjør? Vi tar på en kur, sånn som dette her. Ja. Så sier frisøren at håret ditt må ha en kur, fordi det er dødt og trenger næring innenfra. Får litt i øyet, bare tørk det opp igjen, sånn. Tror vi tar litt mer her, ja, altså. Sånn. Ja, jeg vet det er vondt, du skal få på deg hette nå, så det går bra. Nå går det fint, altså. Bare se ned, hvis du kan lukke øynene hvis du vil. Lurer du på hva kur er for noe? Kur er bare et annet ord for pause, for mens du sitter med kur i håret, sitter frisøren på pauserommet og ler av håret ditt. Det håret, og så spør jeg, hvordan har du lyst til å se ut? Jeg vet ikke, jeg. Sånn, du får bestemme meg, du. Og så begynner vi å kleppe, ikke sant? Så bare, sånn, det er greit, det er greit. Og han hører ikke, han hører jo ikke, fordi det er ikke mulig å gjøre noe med henne, ikke sant? Ja, hør oss igjen da. Det er veldig seit, altså. Når frisøren spør hva slags sjampo du bruker, er det feil sjampo, uansett hva du svarer. Eplesjampo? Det må du ikke bruke på dette her. Hold opp hodet. Den eneste sjampoen som er bra for håret ditt, er den sjampoen som de bare selger i frisørsalongen. Og der selger de også andre dyre ting, som heter conditioner, og moss og mødd og rins, og du vet kanskje ikke hva du skal med alle de rare utenlandske tingene i håret. Men det vet frisøren, for han har vært i London, som er den viktigste byen i utlandet, og der bruker de sånn i håret, sier frisøren. Hvordan hadde du tenkt det? Altså, du har jo Paris, London. Etterpå forteller frisøren deg hvilke frisyrer som er moderne alle andre steder enn der du bor. Det er da det gjelder å ikke la seg rive med. Så har du San Francisco, så er det også helt slags uttrykksmåte. Det er viktig, altså, finne din stil. Altså, der er det tider som... Etter at du er klippt, er det ikke noe vits å klage. Sånn, er du fornøyd sånn? Ja, det var sånn jeg tenkte. Ja, det tror jeg vi tar det sånn. Fordi, du kan si, hvis vi hadde hatt bedre tid, så kunne vi gjort det på en annen måte. Altså, til slutt, så sier frisøren at han skal gi deg et par tips. Men det er bare plagsomme detaljer om hans eget utseende. Jeg har hatt lange lyse krøller, jeg har hatt svart skinn, sånn fett glinsende hår, liggende utover. Jeg har hatt alle mulige typer. Fikk du lyst til å bli frisør og plage folk med ditt eget utseende du også? Neste uke skal du få høre om et helt annet yrke. Ordentlig raring det, altså. Ha det.